Vadsø kommune har i flere år bosatt mange flyktninger. I 2008 fikk kommunen bosettingspris. I løpet av 2009 ble det bosatt 41 enslige mindreårige flyktninger i Vadsø. Dette er fire ganger flere enn de foregående årene. Jeg tror jo at det er mulig for andre kommuner, små og mindre kommuner, å bosette enslige mindreårige. Langt flere kommuner enn som bosetter i dag. Det er ikke noe hokus pokus. De aller fleste kommuner har de ressursene som trengs. Før ungdommene bosettes, gjennomfører kommunen et intervju med dem. Slik kartlegges den enkeltes behov for oppfølging. Vi gjør en grundig vurdering av behovet. Modenhet, hva de mestrer, og finne løsninger i forhold til det. Så har vi kommet frem til en annen modell enn det de fleste andre kommuner. Vadsø-modellen innebærer at ungdommene har en stor grad av selvstendighet. De aller fleste bor alene eller to og to. Kommunenes miljøarbeidere holder tilsyn og er til disposisjon for dem hele tiden. Flyktningenes boliger skaffes til veie gjennom en kommunal stiftelse. De som skal bo her, de kommer til 17. desember. Tre stykker som skal bo her. Og så kommer det tre stykker som skal bo i første etasjen i 28. desember. Så det var noe i det huset her da. Noen boliger som denne har måttet totalrehabiliteres før ungdommene kunne flytte inn. Masoud Nouri og Zamin Jafari fra Afghanistan ble bosatt her i desember 2009. Ja, det er veldig god, fin leilighet her. Det er helt ny, ja. Guttene er godt i gang med å lære norsk og gleder seg til å fortsette med utdanningen. Men jeg tror det er god plass for å lære språk og få et godt liv. Vi prøver å i minst mulig grad ta over ansvar der vi mener at ungdommen selv kan ta ansvaret. Det mener vi har fungert veldig bra. Det har altså gått veldig bra med de som vi har bosatt. Kommunen gjennomførte en undersøkelse om hvordan det hadde gått med de som kom hit som enslige mindreårige. Det vi undersøkte spesielt da, det var hvordan var situasjonen 5-10 år etter at de var bosatt. Og det vi fant ut var at av 33 som fortsatt bodde i Norge, så var 8 under utdanning, 2 av de som var på høyskole og 4 på videregående skole. Og resten var i arbeid. Vi undersøkte også inntekten, og i snitt så hadde de arbeidsinntekt som lå godt over tilsvarende for norske ungdommer. Det de i alle fall tyder på, det er ikke slik at de er blitt syke og har havnet på innenfor helseapparatet.